Ok, her kommer det en kvikk rapport fra årets siste dag. Det er ganske mildt og fint. 3-4 kuldegrader. Og ikke bry dere om at det står nede i snøen, altså det... det viser korrekt temperatur. Ja, ikke hvis det hadde blitt varmegrader ute, men det er det jo ikke. Da hadde jo dette smeltet, selvfølgelig. Så deilig og mildt. Og grunnen til at det er så mildt og fint, det er jo, som dere ser, at det er overskyet. Men ikke la dere lure av det. For hvis du skal stole på disse her værtullingene, så... Er det en snøstorm på vei inn, og den skal dumpe enda mer snø enn det vi fikk nå sist. Og i dag har jeg vært ute og mekka sprukne vannrør. Jeg hadde stor suksess med det. Nå må jeg bare ta og rydde opp litt. Jeg kan jo bare la det ligge, for det ble jo sikkert snødd inn. Neida, men så... I morgen så skal vi, altså, jeg tør nesten ikke tenke på hvor mye snø vi skal få. Og så snakker de om noen sånn polar luft som har blåst ned fra, helt fra Nordpolen. Høres ut som en slags dårlig spøk, men de hevder det sant. Så i morgen så skal det være... Omtrent like kaldt her som på Nordpolen. Heldigvis er det ikke så sinnssykt kaldt på Nordpolen nå for tiden. Sånn 25-30 kuldegrader, men... jeg håper vi får det bittelitt varmere enn det. Men med det så rydder jeg bare av. Jeg tipper jeg tok drittvær-rekorden i dag. Og i morgen så tar jeg den jo garantert. Godt nyttår, godt folk.